Sentrita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 47, torsdag 1590-1600. Kort sagt, den hellige Paulus sier til sin disippel Timoteus: «Derfor legger jeg deg nå på hjertet å vekke kraftig til livet den Guds nådegave, som gjennom min håndspåleggelse er nedlagt i deg.» 2 Tim 1:6. Og det er et sant ord at den som ønsker å bli biskop i kirken, han streber etter en god gjerning. 1 Tim 3:1. Til Titus sier han: «Når jeg lot deg bli igjen på Kreta, var det for at du skulle ta deg av alt det som ennå ikke var brakt i orden, og sørge for å innsette presbytere i hver by.» Titus 1:5. Hele kirken er et folk av prester. I kraft av dåpen har alle troende del i Kristi prestedømme. Denne delaktigheten kalles de troendes allmenne prestedømme. På grunnlag av dette prestedømme, og for å tjene det, finnes det en annen delaktighet i Kristi sendelse, nemlig den tjeneste som meddeles ved ordinasjonssakramentet, og som har til oppgave å tjene i fellesskapets midte, i Kristi, i hodets navn og i hans person. Det tjenende eller ministerielle prestedømme er vesensforskjellig fra de troendes allmenne prestedømme, fordi det meddeler en hellig makt til å tjene de troende. De ordinerte tjenere utøver sin tjeneste for Guds folk ved undervisning, munus docendi, ved gudstjeneste, munus liturgicum, og ved pastoralt lederskap, munus regendi. Helt fra begynnelsen av er den ordinerte tjeneste blitt meddelt og utøvet på tre trinn: episkopate, presbyteriate og diakonate. De tjenester som meddeles ved ordinasjon er uerstattelige i kirkens organiske struktur. Uten biskop, presbyter og diakoner kan det ikke være tale om noen kirke. Biskopen mottar ordinasjonssakramentets fylde. Den innlemmer ham i bispekollegiet og gjør ham til synlig overhode for den lokalkirke som blir ham betrodd. Biskopene, som apostlenes etterfølgere og medlemmer av kollegiet, har del i hele kirkens apostoliske ansvar og sendelse under pavens myndighet. Sankt Peters etterfølger. Presbyterne er forenet med biskopene i presteverdighet, samtidig som de er avhengige av dem i utøvelsen av sin pastorale gjerning. De er kalt til å være forstandige medarbeidere for biskopene. De omgir biskopen som hans presbyterium, og sammen med ham bærer de ansvar for lokalkirken. De mottar fra biskopen ansvaret for et sogn eller en bestemt kirkelig gjerning. Diakonene er tjenere som blir ordinert til tjenesteoppgaver i kirken. De mottar ikke det ministerielle prestedømmet, men ordinasjonen gir dem viktige oppgaver i ordets tjeneste, i gudstjenesten, i pastoralt lederskap og i barmhjertighetstjeneste. Alle oppgaver de skal fylle under biskopens pastorale myndighet. Ordinasjonens sakrament meddels ved håndspåleggelse, etterfulgt av en høytidelig vigselsbønn, hvor Gud blir bedt om å gi ordinanden de hellige åndens gaver han trenger for å utføre sin tjeneste. Ordinasjonen setter et uutslettelig sakramentalt preg. Kirken meddeler ordinasjonens sakrament bare til døpte menn, viris, som er blitt funnet skikket til embetet.
Det tilkommer den kirkelige myndighet å ha ansvar og rett til å kalle noen til å bli ordinert. I den latinske kirke blir ordinasjonen til prest vanligvis bare meddelt kandidater som av fri vilje er beredt til å leve i sølibat, og som offentlig sier seg villig til å overholde det av kjærlighet til Guds rike og av kjærlighet til å tjene sine medmennesker. Det tilkommer biskopene å meddele de tre trinn i ordinasjonens sakrament.